fiender forut. Im Ernst, Kamerad. Ich weiß noch, dass ich einige Male aufgewacht bin und da waren Ärzte und der Pfarrer, die alle um mich rumstanden und es war vielleicht... Geh nachsehen. Leiche? Ich bin nicht sicher. Schon was gesehen? Bisher noch nicht. Nee. Dabei war ich mir nicht ganz sicher. Mein! Hilf mal jemand an! Eine Schraube locker. Niedlich.
merkwürdig. Und? Du könntest ja mal helfen. Nie erholt. Seine Mutter hat ihn als Kind wohl auf den Kopf gehauen.
Ohne Zucker lohnt es sich gar nicht, den Kaffee zu trinken. Ich habe bestimmt schon ein Drittel meines Gewichts verloren. Wenn du eine Kuh siehst, Enkel, angeblich, die an der Front gedacht, dass sie das würde. Und es natürlich Gerüchte über solche Besuche gab. Jedenfalls, das kommt immer erst morgen, nie heute. Hörst du was? Wohl doch nicht. Ich brauche neuen Gürtel, Socken. Er i feil etasje. Hei,
må være her I nærheten. Gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med nødt og stopper det. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet du deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Jeg må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Vi kommer snart. Pass døra. Skynd deg! Det kommer noen. Hold et øye med dem! Det må være her. Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe deg for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg an kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Yeah.
Kom igjen. Lastebilen. Nå med sjansen. Bort. Før de kommer til å være blod. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Og kommandoen! Følg deg! Det ikke kommando. Det datter mi. Meine Tochter! Lastebilerne.